lokale markedet på lørdagen i Rarotonga. Musikkscenen langt der fremme, masse liv. Nå begynner det å ebbe litt ut. Her er det masse barbecue-restauranter. Sitter her i andre kuleren. Yes, this is the end of the road. Det er alle fire mopedene vi sier hverandre. Her er vi på off-piste i skauen. Mariah og David, men her slutter veien. Kommer vi ikke lenger, det er det walking route resten. Vi prøver neste. Go David, after you, go! 7 hours. Her er vi da leiligheten vår. Muri Beachcomber. Her ligger vi da med sjøutsikt. Pretty awesome. Da er det frokosttid på Beachcomber. God morgen, Tom. God morgen. Her er det fint sted. Et greit kjøkkenkrok og skikkelig strøkent fint bad. Vi er ikke akkurat bortskjent på det på Cook Islands, men her er det greit, vet du. Og det er sabla fin utsikt. Hagen vår, vet du. Med hane, selvfølgelig. Ja, nok en hane. Og der inne ligger jeg Tole og sover i airconditioned rom. Se det, ja, nå er vi på vei utover til en øde ø. Så veldig øde, men kanskje ikke akkurat. Det er sjef, vet du, på padletur. Jeg var kul, ja. Jeg har padlet også, jeg da. Vi skal padle litt nå. Vi snakkes! Å, tok lang tid, Ove. Kvarte. Hei, kvarte. Det er med i OL neste gang. Ja da, så vi kommer tilbake til Rarotonga, sola skinner, gør det varmt, har lovet en kajak til lille øya her. Siste minuttene på Cook Island. Rarotonga Airport. Siste minuttene av 11. Nei, 10. Nei, 11. 11. november, den skal vi snart miste. Vi flyr i kveld og er fremme i morgen kveld. Vi mister et døgn. Og det ligger vi. Ser dere på New Zealand. Lande i Auckland. Det er frokost i Auckland. Det er de cola, mini-cola med skrukkakket. Og Tola har fått seg kakko. Kakko? Kakko-kakka. Åja. Yes, så vi kommer til New Zealand, og etter mye om og med en litt klaging, så har vi fått ny leiebil. Og det heter Juicy. Alrighty then. This co-driver Chris from Canada, hello. Vancouver. Loser anyway, but where are we heading, Chris? I don't know. Cape Reina, the lighthouse. Yeah. See you around. Nå kjører vi ut av Auckland på vei nordover. Her har vi Auckland City bak oss. Kjører ikke du bil? Filmer. Og vi har fått en dritkul bil. Er alle fornøyd? Yes! Hey. Okay, now we're driving to Cape Reina and the lighthouse. We have a 5 hours drive.
quiz, and we have this lovely kitchen. Yeah, yeah, yeah. Whole grain and some cheese. Lovely. Ja, her sover vi altså da første natta vår oppe Nordturen på New Zealand. Her har vi da en fin bukt. En fin liten hage. På vei oppover til nordligste punkt. And it's breakfast time. I heard I stopped pretty quick. I'm just gonna yell at me. And a nice sleep in there. Nå har vi altså kjørt 45 mil fra Auckland opp til nordspissen av New Zealand. Lenger kommer vi ikke. Her gjør vi altså da New Zealand svar på Lindesnes. Her står det et skilt om hvor langt det er til de forskjellige plassene. Los Angeles er jo da 1047 mil. En bete! Her koker det. Grønt kan vi kalle dette. I'm gonna disappear into Mordor. So when that cooler water is mixing in, the water turns into steam and expands. And it just keeps expanding to a point and it'll just erupt. That's pretty awesome. Har vi kommet ned i Hobbit Town, vet du? Der oppe bodde jo han der Frodo, gjorde han ikke det? Han er oppi der. Bilbo Baggins. Ja. Han med ringen. Ja. Nå går vi rundt i Hobbitlandet, vet du. So we're getting across the bridge and heading for the green dragon. This is amazing. Awesome. Oh, water wheel. Get it. Da har vi kommet oss ut til kysten til Mount Maunganui. Da har vi fått oss et lite hotellværelse. Hello, Chris. Hello. Small place we got. Yeah. Yeah, too small. We got a kitchen. And that was Chris' bedroom over there. Her har vi badet mitt og soverommet mitt. Og balkong. Her er det sjef. Ja, da har vi gått opp på toppen av et fjell her i Mount Maunganui. Isn't that what it's called?
Maunganui. Pretty beautiful. Ja da, så nyter vi muligens siste solskinnsdagen på ferie. Nå er vi på Maunganui Beach. Og nyter sola. Og vi gamlingene ligger her borte. Så vi har hatt en moddatur opp på Maunganui Gida på moddagen. Vi bare lader opp til Auckland i to dager og Hong Kong.